Fredrik Saroea på jobb i Chile. Med tilhengere som dette kan frontmannen i Datarock trygt kalles rockestjerne. Står du og disser, Sofie? Men Fredrik er også familiemann og pappa til Sofie på nesten 5 og Margrethe på snart 2. Er det troll i Trollveien da? Nei. Hvorfor kaller vi det Trollveien da? Pappa henter i barnehagen når han kan, men bare i år blir det 250 reisedøgn med Datarock. Så langt er det blitt 800 konserter i 80 land. Så jeg tenker på oss som ganske like for eksempel offshore-arbeidere. De gamle norske sjømennene sier han var vekk i 6 måneder, kanskje et år. Så det går veldig bra, altså. Når det går så bra, kan det skyldes at Fredrik selv har full kontroll over bandet sitt. Fra laptopen styrer han en virksomhet med nærmere 50 kolleger. Vi omsetter for mange, mange millioner, men overskudd er ikke så vanvittig. Vi prøver å sørge for at alle skal tjene all right, sant? Hvem er direktøren da? Direktøren? Ja, det er vel kanskje meg. Så her er det hjemmesiden foreløpig. Så kan man høre litt på musikken vår. Fredrik er den rake motsetningen til gamle rockestjerner som knapt gadd stille til intervjuer. 34-åringen gløder når han snakker om alle tips og triks som må til for å skape oppmerksomhet. Vanligvis når du sender en plate til en journalist, så sender du en sånn, som ser ut som en CD. CD-sliv, der det ligger en kjedelig CD inni. Her står det da, the most extravagant single in history, med masse rare tegninger. Men når du åpner den, så spiller han sangen. Ok. Det er ikke sellout, det er bare utrolig vittig. Jeg må gi honnør for en fantastisk fin utstilling du har, Arne. Er det sant? Ja, vel, ja. Jeg har stått og jobbet i hele dag. Fredriks gode venn Henrik Svanevik selger selvfølgelig datarockplater, men mye viktigere er såkalt merchandise, for eksempel de velkjente datarockdraktene. Når folk bestiller liksom drakt til Australia eller hva som helst, så er det rett og slett Henrik som tar imot bestillingen, pakker tingene. Skriver håndskrevet lapp. Håndskrevet lapp, sender det i posten. Og det blir det penger av. 300 sånne drakter. Altså, det tilsvarer jo å selge usannsynlig mange plater. Ja, ja, ja. Så helt siden vi fant ut dette med merchandise og sånn, med Henrik, så har ikke vi bekymret oss så veldig for det der med platesalget forsvinner. Nei. Og har du betalt 999 kroner for en joggedress? Hva med en datarockleke med musikk inni til 769 kroner? Vi kaller det for en single med 112 bonusspor. Øving. Jeg er for dritt, Ben. Hvem som kom med titel da? Det var meg. Det er Fredriks tidligere kollega Kjetil Mosnes som denne uken kom ut med ny bok. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Boken beskriver det unge miljøet rundt musikkgründer Mikael Telle i Bergen. Han la grunnlaget for internasjonale suksesser som Annie, Røyksopp og Datarock. Stikkordene var dugnadsånd og en total mangel på respekt for den etablerte platebransjen. Det handler jo mest om gøy og moro og gjør det selv og hei hvor det går. Og så eskalerte det bare til et punkt hvor vi plutselig skjønte at dette går det faktisk an å leve av. Og da hiver man seg bare på det toget og gjør det beste ut av det. I dag er Kjetil Mosnes ute av Datarock mens Fredrik fortsetter. Småbarnsfaren lever godt av jobben sin uten et stort plateselskap i ryggen. Via nettet ligger verden åpen. Her fra en blokkleilighet i Bergen. Nå er det fantastisk. Nå er det jo sånn at vi kom til Latinamerika nå og spilte konserter en uke etter at vi hadde sluppet de nye låtene. Og tusenvis av folk kunne synge med, takket være digital distribusjon. Jeg skjønner jo at folk synes at det er dumt at det som var forsvinner. Men det er veldig viktig å huske på at det nye har mye bra ved seg. I hvert fall er det det vi prøver å fokusere på. Fredrik Saroea på jobb i Chile. Med tilhengere som dette kan frontmannen i Datarock trygt kalles rockestjerne. Står du og disser, Sofie?
Men Fredrik er også familiemann og pappa til Sofie på nesten 5 og Margrethe på snart 2. Er det troll i Trollveien da? Nei. Hvorfor kaller vi det Trollveien da? Pappa henter i barnehagen når han kan, men bare i år blir det 250 reisedøgn med datarock. Så langt er det blitt 800 konserter i 80 land. Så jeg tenker på oss som altså, ganske lik for eksempel offshore-arbeidere. De gamle norske sjømennene sier han var vekk i 6 måneder, kanskje et år. Så det går veldig bra, altså. Når det går så bra, kan det skyldes at Fredrik selv har full kontroll over bandet sitt. Fra laptopen styrer han en virksomhet med nærmere 50 kolleger. Vi omsetter for mange, mange millioner, men overskuddet er ikke sånn vittig. Vi prøver å sørge for at alle skal tjene all right, sant? Hvem er direktøren da? Direktøren? Ja, det er vel kanskje meg. Så her er det hjemmesiden foreløpig. Så kan man høre litt på musikken vår. Fredrik er den rake motsetningen til gamle rockestjerner som knapt gadde stille til intervjuer. 34-åringen gløder når han snakker om alle tips og triks som må til for å skape oppmerksomhet. Vanligvis når du sender en plate til en journalist, så sender du en sånn, som ser ut som en CD. CD-sliv, der det ligger en kjedelig CD inni. Her står det da, The Most Extravagant Single in History, med masse rare tegninger. Men når du åpner den, så spiller han sangen. Okay. Det er ikke sellout, det er bare utrolig vittig. Jeg må gi honnør for en fantastisk fin utstilling du har, Arne. Er det sant? Ja, vel, ja. Jeg har stått og jobbet i hele dag. Fredriks gode venn Henrik Svanevik selger selvfølgelig datarockplater, men mye viktigere er såkalt merchandise, for eksempel de velkjente datarockdraktene. Når folk bestiller liksom drakt til Australia eller hva som helst, så er det rett og slett Henrik som tar imot bestillingen, pakker tingene. Skriver håndskrevet lapp. Håndskrevet lapp, sender det i posten. Og det blir det penger av. 300 sånne drakter. Altså, det tilsvarer jo å selge altså, usannsynlig mange plater. Ja, ja, ja. Så helt siden vi fant ut dette med merchandise og sånn, med Henrik, så har ikke vi bekymret oss så veldig for det der med platesalget forsvinner. Nei. Og har du betalt 999 kroner for en joggedress? Hva med en datarockleke med musikk inni til 769 kroner? Vi kaller det for en single med 112 bonusspor. Øving. Jeg er for drittband. Hvem som kom med titel? Det var meg. Det er Fredriks tidligere kollega Kjetil Mosnes som denne uken kom ut med ny bok. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Boken beskriver det unge miljøet rundt musikkgründer Mikael Telle i Bergen. Han la grunnlaget for internasjonale suksesser som Annie, Røyksopp og Datarock. Stikkordene var dugnadsånd og en total mangel på respekt for den etablerte platebransjen. Det handler jo mest om gøy og moro og gjør det selv og hei hvor det går. Og så eskalerte det bare til et punkt hvor vi plutselig skjønte at dette går det faktisk an å leve av. Og da hiver man seg jo bare på det toget og gjør det beste ut av det. I dag er Kjetil Mosnes ute av datarock mens Fredrik fortsetter. Småbarnsfaren lever godt av jobben sin uten et stort plateselskap i ryggen. Via nettet ligger verden åpen. Her fra en blokkleilighet i Bergen. Nå er det fantastisk. Nå er det jo sånn at vi kom til Latinamerika nå og spilte konserter en uke etter at vi hadde sluppet de nye låtene. Og tusenvis av folk kunne synge med, takket være digital distribusjon. Jeg skjønner jo at folk synes at det er dumt at det som var forsvinner. Men det er veldig viktig å huske på at det nye har mye bra ved seg. Hvertfall er det det vi prøver å fokusere på.